deze. Ja, kom dan, Anko. Zo hier. Kom aan, Anko. Zie je al klaar, hè? Nee. Kom aan, Anko. Og så gjør du sånn der, det en sånn der brugesak. Jægler, så gjør! Følg meg! Wow! Altså, du gjør så mye bedre. Kom imot! Gjør det igjen, gjør det igjen. Jo, kom igjen! Hei, nå!